Prebe, velkommen tilbake til Rakkerøyene med Ruben og Sondre. Halla, folkens. Hei, hallo. Ja. Hvordan går det? Det går veldig bra. Det går supert. Det går utmerket. Jeg fant dirt. Grats. Det er nesten bedre enn diamond, diamanter akkurat nå. Ja, akkurat nå så er det dirt, eller mangelvare. Jeg har en del i gruvene mine da. Jeg gir 3 diamanter for 3 dirt. Ok, har du det? Sånn, hæ? Psych. Det er ikke så ille, altså. Nei, det er ikke så gært. Nei. Vi skal ikke bare alle gå på en sånn desperat jakt etter å finne diamanter, og så den første som finner, den får sånn bounty av de andre, eller liksom. Er det en pris, liksom? Ja, bare sånn her, du må tilbe han som finner den første diamanten. Ok, jeg er på jakt allerede, så. Ok, challenge? Accepted. Ja, men accepted. Da må nesten alle være med for det. Nei, jeg er på jakt, jeg. Ja, du tjuvstarter da, vi må starte på toppen av sammen. Ja, jeg er ikke på toppen enda. Nei, jeg er på toppen nå, men jeg, sorry. Jeg skal bare lage meg noen torches her. Ja, du kan gjøre preparations først. Ja. Du må bare da lage meg en god CD med musikk. Skal du på Sverige-tur, du, eller hva er det så greia? Jeg skal ikke ned gruva, det kan bli trist der ned. Uts, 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 uts. Det er viktig å ha med cat musikk. Mange tunes. Skal vi se her. Altså, jeg gidder ikke vente, jeg går ned nå, jeg. Ok. Takk dere. Hey. Rymmen står og fisker liksom. Jeg må ha mat til turen. Åja. Jeg har melons liksom, men det er så dårlig. Skal jeg ønske de ikke har noe kokeegg på en måte, og så spiser det enkelt. Nå begynner det å regne og... Ja. Kokeegga? Ja, det var kjekt. Du bare kunne kokeegga. Hvorfor er ikke det i Minecraft enda? Ja, hvorfor er ikke det i Minecraft enda? Kokeegg? Kokeegg? Ja, lage eggrør og sånt. Ja, hvorfor er ikke det i Minecraft? Eggedosis, what up? Ingen med peggedosis, nei, ok. Nei, hva er min egen eggedosis-fest, ja da? Og det er offret 3 kyllinger for å ha mat under bakken. Har du bare kjøtt på nøya di, eller? Jeg har sukker da, men sukker da blir det bare hyper. Er det McDonalds du jobber med laget, eller? Ja, det er jo det. Nice. Får bare grave meg videre rett frem, jeg henter finner et eller annet der nede. Denne hula har aldri vært snill mot meg, så jeg er litt spent på hva som kommer til å skje her nede. Du har aldri vært snill mot deg? Jeg har ikke taket, så regner det inn i huset. Nei, jeg dør alltid. Livet som pirat, vet du. Hva er det type pirat er du egentlig, men laster du bare ned filmer, eller? Jeg er en landkrabbe! Landkrabbe? Nei, det er ikke pirat, men nei, jeg vet ikke. Er du en form for pirat, jo, men? Ikke se ned på deg selv, sånn. Det kan være såpass greie, men. Ja. Det er faktisk veldig kjedelig å strupe meg, det. Det er det. Det er veldig kjedelig. Åh, vann! Det er sikkert veldig underholdende som jeg skal se på. LMD! Åh, lava! Ja, men nei, da. Det er faktisk et godt tegn, for da skal jeg gå opp et par hakk og se. Er jeg heldig, så er det... Det pleier å... Diamantene? Kunne ha en positiv innvirkning på diamantfinne... Ja, i hvert fall så hjelper det på humøret. For jeg vet ikke om du har sett noe. Det varmer litt opp, i hvert fall. Der, vet du. Se hva som er her. Hei, lava. Og der er det en hule, tror jeg. Har du hule? Jeg fant en hule. Jeg tror det er joks. Eller er det en hule? Cheater! Det var historiens dårligste hule, i hvert fall. Åh, yes, en hule. Med skeletons! Hei, skeletons. Woop woop. Fight me! Jeg trenger bånden min nærmest. Oi, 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 oi. Skelly. Jeg tror det ser Ruben over meg. Er jeg over deg? Ja, jeg tror det. Det gikk fort etter dere slutt med forholdet deres. Ruben har alt. Gitter ikke å mine med coal? Nei, du blir så lei. Jeg trenger ikke mer. Jeg må ha en pickaxe med... Jeg husker ikke hva det heter, jeg. Du vil ha sånne looting, eller hva det er? Ja, fortune heter det. Ja. Ja, gidder ikke å mine kolden da. Når du først har smakt på den enchanten der, så er det sånn her... Ja, det er ikke kødder. Du orker ikke å mine noe annet ever igjen da. Ja, det var heller gjerne. Du tenker jeg er bra på diamanter også da. Ja, den er bra på diamanter, den er bra på alt. Nei, du får ikke mer iron. Nei, det er det eneste. Så det miner jeg for nødvendigvis da, for jeg trenger mer iron. Og så... Funker det bare redstone også? Redstone, sånn lapis. Lapis, ja. Får en hel kiste med redstone, liksom. Altså på en måte ikke kommer ut i steinform, da, på en måte. Ja, men du må bruke med lapis nå, da, når du skal enchante. Åja, det er lettere å enchante, tror jeg, når vi er på Snapchat. De som ser på. 14.9 eller noe sånt, jeg vet ikke. Ja, for du er ikke så avhengig av levels. Er det det som er greien? Jo, det er fornøyelig avhengig av levels, men du får lov til å se det første enchanten, ikke sant? Ok. Så nå kan jeg liksom vente helt til jeg får... Jeg må jo level 30, da, men altså... Jeg kan se, oi, fortune, ikke sant, så driter jeg hva resten jeg får, bare jeg får fortune. Ja. Ja. Tror du det spawner diamanter med de nye blokkene? Mulig, hvis jeg er på riktig nivå, så er det mulig. Ja, på nivå 18. Ja, jeg vet ikke hva, så jeg husker ikke hva diamantnivået er lenger, jeg er rett over bedre. Sånn 13, jeg tror det er mellom 13 og 26 eller noe.
Ja, men jeg var på 5. Du kan jo spåne lavere enn det også. Ja, ja, du kan spåne høyere også. Jeg må egentlig grave meg litt oppover enn mine, da. Men da er det mer flaks. Det er sånn sannsynlighetsregning. Ja, ja. Vet du hva, da graver jeg meg litt oppover. Du har fått en ravine. Det er jo, der kan du finne diamanter, da. Der er mye kos. Jeg håper jeg graver meg over masse diamanter nå, ass. Jeg går opp til... Nå finner slime også, da. Jeg har lyst på slimeball. Det er jo sykt typisk at hvis du driver og... Miner deg innom, og så bare, åja, nei, hadde du minet en opp, da hadde du funnet en diamant. Ja, det skjer hver gang, da. Jeg skal gå forbi alle diamantene som er på hele kvartet, vet du. Men det går bra. Åh, er det sommer? Er det opp her, eller? Hallo? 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 Hei. Hei. Hvor er zombiene mine? God dag. Jeg kan være zombie for deg. Åh, wow. Kan være en zombie. Jeg kan komme og slå deg med sverdet. Er ikke det, ja. Er ikke det zombie gjør, da? Ja, men jeg vil... Du får... autentisk zombie av meg. The experience, liksom. Ja. Ok. Nå på tilbud. Okay. Diamond! Nei! Nei! Ah. Nå er du ekkel. Nei. Jo. Jo. To stykker! Nei, nå er du enda mer. Nå er du dobbelt så ekkel som det du var i sted. Fant det bare to diamonds? Ja, to som jeg vet om, da. Ja. Men altså, det er mer enn deg! Det er dobbelt så mye oppsider som dere, da. Så. Det er mer enn det. Ja. Jeg vil ikke ha så mange. Jeg ville bare hatt en, ja. Skal du med en, så kan du diamantspade, du, eller? Ja. Skal slå på hønen din. Det er målet i livet mitt, det er å få meg en diamantspade. Jeg vet det er sommer her, men jeg kan ikke finne dem, så jeg gidder ikke å leite videre. Jeg hører dere, men finn meg. Åh, gull! Og lapis, det tenkte jeg. Gull, er det så viktig, ja? Kjekt å ha. Bling, ja, golden apple. Railway senere. Hæ? Det er når du skal lage... Railway senere. Ja, ikke sant? Minecart. Togbane, tjo-tjo! Underground da, under havet. Ja, ja. Hva er det som skyter nå? Kom igjen, kom over her og vis deg! Åh, Enderman! No! No. Nå er det tullet å finne deg. Ikke vis deg lenger, bare gå og gjem deg. Jeg vil ikke leke med deg mer. Nei. Jeg trodde det bare var en skelt av deg. Ja. Oopsie daisy. Lyder kan fordra. Ja, jeg hørte vel ikke så mye. Unnom godt så bra. Hørte ikke etter. Jeg bare ble kjepphøy med en gang. Ja, det er ikke uvanlig med deg. Jeg kan gå tilbake. Jeg må se om det var sant. Ok, nå står en creeper der. Halleluja! Den er sånn. Diamonds! Nei, jeg fant en mineshaft. Åja. En? Mineshaft? Åja. Ikke de vi har vært i... Mest sannsynlig ikke, typer jeg. Fordi... Altså, nyen da. Ja, for jeg er ganske langt vekk fra oss, liksom. Det er det. Jeg er borte fra liksom rakkerøyer og sånn da. Det er utrolig mye dyr under bakken, ass, hvis du bare ikke bruker torches. Ja, du bruker ikke torches? Nei, jeg ble lei. Er du så onkel skrue? Ja, her skal det spares. Nei, jeg tenkte det skulle være litt tøft da kjøre litt på. Action, liksom. Ja. Yeah. Action, man. Det er bare å løpe igjennom. Åh! Kommer igjen, en zombie som brenner. Hvorfor det? Går det gjennom lava her borte, eller? Ok, vet du hva? Nå gidder jeg ikke å mene mer jern, for det trenger jeg ikke akkurat noe lenger. Så. Wow, Enderman. Vil vekk. Trenger. De er skumle, de Enderman. Ja, de er det. Må du egentlig ha på Diamond Gear og sånt for å klare å ta de? Nei. Jeg har blitt slaktet sånn her før, ass. Det er skummelt. Du må bare slå vilt. Du må bare stå i vannet. Ja, det gjorde. Nei, det var battle mellom skelten og zombie. Nice. Jeg vant. Jeg tror at hvis vi lar zombier slåss med hverandre og sånt, så kan du få noen sjeldne greier. Åh? Jeg mener det, jeg husker ikke. Kan ikke dere i kommentarfeltet fortelle oss da? Luger Dennis, eller snakker han sant? Snakker han bare piss. Har du min rett? Peter, fortell oss. Ja, Peter, ja. Hei, Peter, hvordan går det? Hengt med oss videre. Vi må se her. Ikke gi oss opp. Gi oss ned. What? Hæ? Hvordan kan du gi noen ned? Nei, ikke spør meg. Men du sa det. Det var ditt uttrykk. Ja, men ikke spør meg. Wow, Ender Pearl da. Det må være bra. Ah, shit. Den har jeg lyst til å kjøpe da. Kan du lage sånn Ender Chest? Eller må du ha flere? Du må ha en. Du må også ha Blaze Shot da. Nei! Dumme witch! Men du må bare ha en altså. Slapp av. Ah! Han gjør det der hver gang folk roper ned. Der, dø, heks, dø! Der! Åh! Ikke snakk sånn om mora di, da. Wow! En kul, bro! Ukult! Ukult!
Hvordan er jeg ikke en heks? Hun er kanskje mye, men hun er ikke en heks. Ja, det er greit. Jeg skal få den. Jeg må ha med rails. Å, gi meg rails. Hei, Creeper! For han, en bua lad. Oi, han, Creeperen, bestemte for å ta seg skjær. Du trengte ikke å gjøre det, Creeper. Du hadde vilje til å leve, altså. Hvor er en Creeper? Ah. Det var en zombie. Ok, jeg må ha en taktikk. Jeg må alltid ha torches på høyre side av veggen. Finnes det sånn motgift? Melk. Se her? Ja. Må du ha det på flaske, da? Vet ikke. Jeg hørte Dennis snakke om det en gang. Ja, melk funker. I flaske eller på bøtte? Bøtte. Ta en hel chugger, en hel bøtte. Jeg gjør jo det da. Lett. Jeg pleier å gjøre det sånn på morgenen også. Ja. Så da chugger jeg bøtte ved, og så drar jeg på skolen. Helst litt sånn lunka også. Ja. Jeg tar den helt litt gammel, jeg. Sånn gammel melk. Ja. Det er mer eksklusivt. Ja, det må være grønn, liksom. Jeg har stått på sånn eikedunk i 4 år. Eikedunk? Ja. Med litt sånn klumper i. Og du kjenner liksom kvistene. Jeg fant en saddle da, by the way, folkens. Saddle? Ja, og det er noe mer som ikke var så bra. Men nå begynner jeg å ikke huske veien hjem igjen lenger da, så nå begynner det bekymrer meg egentlig litt. Når jeg tenker meg om nå, jeg vet ikke hvor jeg skal gå. Nei, Sondre, jeg ser deg! Styro! Styro! Her, hvor? Styro! Hvor? Hei! Nå forsvant du! Nei! Du fortsetter! Nei, jeg er! Jeg står i ro! Gå, hei, ok. Ser du meg nå? Hopp en gang. Nei, da er ikke det deg. Åh, kanskje det er meg? Det er Ruben. Nei. Du kan altså likte meg. Luremus! Nå trodde jeg jo at jeg kanskje kunne finne veien hjem igjen, ja, takk for deg. Jeg tenkte bare, stopp, stopp! Nei, nei, det er ikke... I stedet for... Hei, jeg kan spørre de creeperne her om veien. Det er 3 stykker, en av de burde vite noe. Ah, zombie! Ah! Men, folkens! Vi avslutter dagens episode av Rakkerøya nå! Nei. Nei! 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 Ok. Ok, da. Jo. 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 Vi avslutter det. Jeg vil bare... Men vant Ruben konkurransen? Ja, Ruben vant konkurransen. Ah. Men hvilken konkurranse? Men da, før vi avslutter, så skal jeg bare gå og sjekke. Jeg fant en kiste til. Jeg må sjekke alle kistene her. Vi må gi en et eller annet. Vi må være snill med å gi en et eller annet. Ja. Hæ? Oh. Gir vi ikke gleden av å være bekjent av oss? Ja, det holder det, altså. Bare kom det der, men har du hørt det, eller? Var det så greit? Ja, litt. Jeg skal få en gave. Endelig. Hei, gutta. Nei, må du... Har du lyst på sand? Nei. Rotten flesh? Nei. Spider eye? Nei. Skal vi si dirt, men det har faktisk vært noe i rakkeret, ja. Du har ikke lyst til å gi meg noe som har vært noe, nei. Du kan få litt hjerne av meg. Ok, jeg får piler. Men, vi må avslutte dagens episode. Ja. Jeg skal bare grave meg inn her. Da kan vi avslutte dagens episode av Rakkerøya. Tusen hjertelig takk for at du så på. Ikke glem å trykke like på videoen og abonner på Preps og Dennis. Jeg har en diamant, se på meg. Fuck deg, ha det bra! Jeg kjenner det. Uff, for meg. Det er jo alle bygger i dag, eller? Nei, akkurat nå er jeg jo meiner litt. Jeg var på jakt i stad. Veldig avslappende.